En viking. Mange nasjonaliteter. De konkurrerer om å vinne kronen som vikinghøvdingen bærer. Hei! Hvorfor kjører nordmenn så sakte? Jeg må rekke å gå hjem og lage kebab til mine 25 barn. Jeg tror dette her tror jeg er susen. Ja, hallo. Hey, my man. I want 59 cheeseburgers, bagel, chocolate muffin, egg McMuffin, 2 gallons of coke. Oh. Ever since I got in Norway, one thing I noticed about Norwegians, you can't get a real meal around here. Men hvem kan slå vikingen? Sesongstart onsdag klokken 20:00 på Viasat 4.